Utstyr som kan kommunisere med hverandre er en del av hverdagen til en cyberingeniør. Er du nysgjerrig på teknologien som holder deg online hele dagen? Hva med fremtidens mobilnettverk, smarte, private og industrielle systemer og smarte omsorgstjenester? Tror du Industri 4.0 og IoT ikke er for vanlige folk? En cyberingeniør mestrer de teknologiske utfordringene knyttet til avanserte systemer som brukes i samfunnet, industrien og i forsvaret. Elektroingeniører former fremtiden, og fremtiden former elektroingeniøren.